Eina fyrir var det ein vaktur. Han et Hans Peter Omanlopp. Han var, kusert han å ta etter, tråksvikki. Kvært man ta hva vir. Ja. Han var gay! Han engste seg Johnny Depp og jólagav fra jólamannen. Og Jesu Kristi hellige navn som jeg innskyr meg nekv an Johnny Depp og jólagav i år. Men det fikk han ikke. Så jólamannen ville hava han være streit. Så jólamannen han hei en evil plan og stegen fire. Han kjøpte Hans Peter Omanlopp. Et eller annet så, ja. Carmen Electra og en tannbost, men det var ikke en elektrisk tannbost. Så får Hans Peter Omanlopp og Carmen Electra gange en tur, og så sier Carmen Electra at du også forbannet gøyotter, at du slett ikke kjennes vittu, ungan tui. Hes i år Sara og Jens Peter Omanlopp. Så han tok det avgjør at han skjøt henne. Han pløffet henne nyer. Han mordet i Carmen Electra. Bang! Buh! Pow! Rar! Så får Jens Peter Omanlopp til Solpollen at drepa jólamannen. Og så pløffet han jólamannen nyer. Blower fosser på alle stedene, så blow alle stedene, no mercy, hei hesen vatteren for jólamannen. Så les enda i den tragiska søvann om jólamannen, og blir drypen av sinne trofaste vattere, Jens Peter Omanlopp. Tøy trykker bøtten i det, ikke på jólamannen. Farewell. Snipp! Snapp! Snute! Snute!